strålende vær rundt Mjøsas bredder, 21 grader og solbil i travbanen er kveldens bane, hvor vi skal spille til. Det er snakk om V65 og Bankert, mener jeg kommer i V65-5. Fire Ramstad Christian har vært strålende, Andreas Oppheim har ting på stell, og hesten er rask ut. Det er spor 4, perfekt utgangsposisjon. Rask fra start er Ramstad Christian. Dette er fra løpet på Sørlandet 22. juli, hvor Akselsen bare kjører seg rett i tett. Magnus Stein Gunnarsen skal kuske i kveld. Ute i oppløp så er det veldig enkelt. Aner ikke, som er et tredjevalg i dette løpet, ble overfløyet og henger med så godt den kan, blir tredje. Det er en stor favoritt selvfølgelig, fire Ramstad Christian, men det er godt å forstå også, for hesten har vært meget bra og slo jo aner ikke med mange lengder. Det er nummer 5 Arkan kanskje da, i regi Romtveit, som muligens kan være med, men jeg tror egentlig ikke at noen rår på nummer 4 Ramstad Christian i V65-5. Jeg tror også at det er en ganske god vinnersjans for nummer 1 Allegrito i V65-finalen. Det er en alternativ banker for meg. Det var jo strålende i Jarlsberg Grand Prix i kvale, hvor hesten er steingod. Jeg slår jo Belfort Drags hele enkelt her, og det er en veldig god sjanse for Allegrito hvis den kommer seg ut fra sporen, for det blir nok fort overfløyt. Charles de Volo var også med i det løpet der, og den senere vinneren av Jarlsberg Grand Prix ble tredje i kvale. Det er å komme seg ut, det er det som det går på. Jeg vet ikke helt hvor kjapt Allegrito kan løse, men det er snakk om et løp over lang distanse i kveld, og det er nok bare en fordel for Allegrito. Har litt mer å gjøre det på. 5 Sweet Brillianti er en hest som er ganske så rask ut, vil vel være med å fighte om teten her, og så er det bare for Kolle å komme seg ut med Allegrito. Da tror jeg det skal være en god sjans, men et alternativt holdepunkt da, i og med at hesten står litt sjanser til i første spor. En underspilt hest finner jeg i V65-1. Det er godt mulig at Andreas Oppheim også vinner med favoritten Bjørnemyr Best. Det er jo Adrian Solbakselsen som skal kuske den. Men jeg synes at 8 Børkeloke, hvis man skal begynne å leite litt på dyp her, kan være en hest å ha på bongen. Er rask ut Børkeloke når den fungerer. Fra spor 2 her, sist gang hesten var på Biri, 8. mai, spinner bare til tett, og så blir det ganske så grei skuring innover mot mål for Sagolen. En 3% i spillet nå, Børkeloke, det synes jeg er litt lite. Selv om nummer 7 Bjørnemyr Best har vært meget bra. Men det er autostart, og hesten har vel gått auto en gang eller to ganger tidligere. Det er blitt gallopp fra start da for Bjørnemyr Best, så litt usikker på det. 2 Briskvimix, det er andre valget i løpet. 1 Grude Odin, den har vært god, men møter nok hakket vassere motstand her nå. Børkeloke på 3%, synes jeg i hvert fall jeg er spennende, og den skal på bongen. Jeg synes at vi har en trio som peker seg litt ut i Biri Allround. Det er snakk om sulkeløpet, V65-3. Vi har nummer 6, Vitro Diablo, som har vært meget god. Er jo god i både sulke og monté. Dette er fra løpet sist på Aksvala, hvor det egentlig ble ganske mye strul for Vitro Diablo innledningsvis. Havnet innvendig for Dagfinn Aarum, og hesten avslutter bra den. Den går i sånn 11,5 fart de siste 400-500 meterne. Og blir 7. i dette løpet. Og så har vi nummer 5 SKs Mystic Titan, som i sitt løp på Jarlsberg 31. mai sitter dønn fast bak Gretzky BR i dette løpet her. Gretzky BR vinner, Cold Bond blir nummer 3, og vi så at SKs Mystic Titan skyter litt fart til slutt. Og så er det da Valokai og Hinde fra stallen til Per Henriksen, som er tredje hesten. Den var egentlig litt uheldig sist på Egersjo. Det var en galopp innledningsvis her, så vidt jeg så. Det stod ikke oppført i programmet som galopp i det løpet. Havnet langt bak for Johnny Takter, og hesten går over helt OK. Men det er den tredje hesten som jeg mener kan være med å yppe seg i sulkeløpet Biri Allround. Jeg synes at det skiller kanskje litt mye mellom. Ranken min er 6-5-9, og jeg synes det skiller litt mye fra 6-5. Og så mener jeg kanskje at Nibal og Kahinde skulle hatt litt mindre prosenter enn den har nå, faktisk. Så, sånn sett så kunne vi bare stått på 6-5, men det er i hvert fall den tredje hesten som jeg mener har en OK vinnersjans. 6 Vitro Diablo er favoritten min i et veldig spennende og fint felt i Biri Allround, hvor monteløpet kommer litt senere i kveld utenfor V65-rammen.
den vi kan ta. Vi kan ta og kikke på hele oversikten først. Det et par løp vi ikke har vært innom. Det gjelder V65-2 og V65-4. Det noe med en Valstad Hilde som favoritt i V65-2. Han synes jeg nummer 3, Kringler Soda, litt interessant som en 13,5%. Den hesten ikke så gæren, den. Nummer 6, Donato Frisell, har jo vært steingod. Det masse penger som hesten har kjørt inn nå i det siste. Det vel snakk om over 200, bortimot 250-60,000 som hesten har kjørt inn i raden. Du har to Callas, du har tre Anders US. De er bra alle sammen. I Ivanhoe er en god hest. En HM Lovely Commerce for Nordbotten. Den jo også veldig god. Står på 8% bare. Så jeg synes det litt åpent i både V65-2 og V65-4. 18.45 er innleveringsfrist. Lykke til!